Jeg skal få lov til å stille samferdselsministeren et spørsmål som nok også interesserer presidenten. Når kan oppstart av resterende utbygging E18 i Indre Østfold starte opp? Samferdselsminister Kleppa. Som det framgår av statsbudsjettet for 2011, er det satt av statlige midler med sikte på mulig anleggsstart i 2011 på parsellen på E18 i Østfold mellom Melleby og Momarken. Det går også fram av statsbudsjettet at departementet vil legge fram en egen proposisjon om utbygging og finansiering av E18 på denne strekningen så snart det ligger føre tilstrekkelige avklaringer. Samferdselsdepartementet er i gang med å forberede en slik proposisjon. Jeg vil understreke at den er høyt prioritert, og at en proposisjon vil bli lagt fram så snart det er praktisk mulig. Representanten Schou. Takk, og takk for svaret. Det er intet som vil glede meg mer om oppstart og videre utbygging av E18 kan skje, og det tror jeg nok også vil glede statsråden. Men i Smålendene avis, som er lokalavisen for dette området i Østfold, så sier Statens vegvesen at de kan lyse ut anbudene på denne strekningen som statsråden nevner, Melleby, så snart som mulig, men er helt avhengig av at det kommer en sak til Stortinget, og at vedtak blir fattet før 1. juni, slik at vi ikke får en utsettelse av oppstart til neste år. Dette er jo en vei som er hovedtraseen til Europa, til og fra Europa. Det er en stamvei, og statsråden var selv og sa at selv om det nå ble en anleggsstopp i forhold til utbyggingen, altså når det gjaldt åpningen 23. november, selv om det ble en anbudsstopp, så ville det kunne komme i gang allerede nå i sommer. Statsråd Kleppa. Som jeg understreker, arbeidet er høyt prioritert. Jeg har merket meg at Statens vegvesen sine ulike prosjektledere er gode pådrivere fra lokalt hold for å få prosjektene videre. Det er bra. Denne saken er varslet til Stortinget i mai. Arbeidet er på mange måter krevende. Jeg vil komme tilbake til det forhåpentligvis da i neste minutt. Men jeg har ikke varslet Stortinget så langt om at det er behov for å endre tidsplanen. Men la meg understreke at en proposisjon om strekningen E18 mellom Melleby og Momarken vil måtte drøfte mer enn utbygging og finansiering av akkurat denne parsellen. Her er også andre spørsmål som må vurderes. Derfor tar dette arbeidet noe tid. Representanten Schou. Ja, takk, president. Det som gjør meg urolig, det er jo statsrådens svar i forhold til mulig oppstart i 2011, og at det nå kommer inn andre forhold, fordi så vidt meg bekjent så skulle plandokumentene være klare, og statsråden sa altså 23. november at det ville bli en pause i bygging, men det skulle skje oppstart nå i 2011. Og det er klart at både næringsliv og personreisende opplever nå at det er nok en gang skapt usikkerhet om oppstart av bygging på den resterende traseen. Og jeg må jo si at jeg skulle ønske statsråden var mer velvillig også til å åpne for utbygging i lengre strekk enn at vi behandler liksom 7-8 kilometer og finansiering av den hver gang vi skal få en hovedtrasé og en stamvei til og fra Europa ferdig. Statsråd Kleppa. Jeg besøkte i går Minnesund-Dal. Dette er nå et av flere eksempel på at lengre strekninger blir utbygd. Der er det snakk om 19 kilometer og utbygging på 2 år, og jeg ønsker flere slike prosjekt. Når det gjelder Melleby-Momarken, så er jeg opptatt av å få så rask oppstart som overhodet mulig. Det er ingen grunn til så tvil om det. Ei heller grunn til uro, men jeg må bare si virkningene av et endret opplegg for innkreving av bompenger på hele E18 i Østfold er et spørsmål. Det handler jo om både å drøfte trafikkgrunnlaget og bompengeinntektene. Det vil også være viktig i denne proposisjonen
og gjer en omtale av valg av standard på hele E18 i Østfold, nettopp fordi, som representanten sier, dette er en vei inn og ut Europa, eller resten av Europa. Det er viktig for meg at sentrale sider av saka blir gitt ei så god behandling i en proposisjon som mulig, men saka er altså varsla til Stortinget i mai.